plante et tre må du velge et sted. Det slår rot og vil vokse i fred. For hvis stormene kommer fra havet en høst, tar de tak og kan bryte dem ned. I disse tider så sitter forhandlingsutvalget i Fagforbundet Oslo og i mekling med Oslo kommune og slåss for lønna di. Vi i Fagforbundet Pleie og Omsorg Oslo er trygge på at våre forhandlere kommer fram til et godt resultat. Fagforbundet slåss for et solidarisk oppgjør for våre medlemmer, og at de får en reallønnsøkning som reduserer forskjellen mellom kvinne- og mannsyrker. Vi slåss for at pengene fordeles rettferdig sentralt, og ikke etter lokal trynefaktor. Vi slåss for at turnusarbeidere som jobber når andre har fri, får skikkelig betalt. Vi slåss mot at private selskaper skal tjene penger på våre medlemmers lønns- og arbeidsvilkår. Vi slåss for å beholde pensjonen din. Så, hvis det blir streik, kamerater, da skal dere vite, dere som står i fremste rekke med streikevest, at tusenvis av andre står bak dere, i kampen for et verdig arbeidsliv. Sammen er vi sterke. Før du frykte, før du frykte, før du frykte.